var Stian J. Kvarstad fra Trønderhopp. Hans andre hopp på 106,5 meter brakte ham helt opp på tredjeplass. Enda bedre var Bjørn Myrbakken, også han Trønderhopp. 107,5 meter nådde han i sitt beste hopp. Men suveren vinner Espen Bredesen fra Marikollen hoppteam, som for to år siden vant han begge NM-rennene. Her hopper han til 110,5 meter og 19 i oppgapet i Oddnesbakken. Espen Bredesen heter han, og var klart lengst i første omgang med et hopp på 109,5 meter. Han har vist stabil form i det siste og blir nok vårt sterkeste kort til verdensmesterskapet i Falun neste helg. Her trår han til med et andre hopp på 110,5 meter til høye stilkarakterer og vinner med 19 poengs margin til andre mann. Og Espen Bredesen kommenterte sitt andre hopp på denne måten. Jeg tipper det var ganske likt som det første jeg gjorde. Da så tror han at jeg var litt sen på hoppet, men det var nok likt som det. Og jeg trodde helt fullt og dro nedover, så jeg er fornøyd med det. Min egen hopping synes jeg er bra. Trond sa at det var internasjonalt først i første gang, og med det så må jo hoppe ned mot K-en være bra, det synes jeg. Jeg bekrefter vel bare at jeg hopper jevnt bra hele tiden, mens de bak de prøver vel på å nå opp da, eller hoppe litt bedre, og da gir det litt utslag med hvem som blir nummer 2 og 3 i hvert enkelt renn, men jeg er fornøyd selv, altså. Nest best i dag ble Bjørn Myrbakken. Han hadde med seg et hopp på 102,5 meter fra første omgang, og får til et meget bra annet hopp på 107,5 meter, men med 19 poeng fram til vinneren er det langt fram for å kunne hevde seg i toppen internasjonalt. Så som Espen hopper nå, så hopper han helt i verdensklasse. Så min egen situasjon, det har gått jevnt bra oppover i det siste, og det gikk bra på trening Lillehammer i uka som var. Så jeg ser bare fremover og er bra og positiv framfor VM. Stian Kvarstad tok bronsemedaljen i årets Storbakke-NM, mens de øvrige VM-uttatte var langt bak vinneren. Likevel var landslagstreneren optimist en uke før VM. Jeg er relativt godt fornøyd med det de har gjort, og denne uka vi har trent på Lillehammer nå, så har jeg vist fin hopping alle sammen som er uttatt. I dag så var det jo litt for svagt av enkelte, men vi hadde heller ikke forberedt oss spesielt til å hoppe i denne bakken. Og det var den som var i best form og som hoppet jevnest, stabilt best som vann i dag. Så det er vi helt greit. For vi har ikke fem stykker som er med